Hei, jeg heter Torjim Eggen og forfatter. Det mer mellom himmel og jord enn mange andre steder. Not. Beklager, det ikke det. Det nesten tomt mellom der. Ingen engler og ingen lysvesener. Ingen gode energier eller positive vibrasjoner. Ingen ufor eller chemtrails eller tankekontrollstråler heller. Med dette mener ikke jeg å fortelle at vår verden, virkelighetens verden, flat og kjedelig og uten mysterier. Det den så absolutt ikke. Den kompleks og sjokkerende og fantastisk, og vår kunnskap om den utvider seg med enorme skritt. Rett før jul fikk vi vite at det hittil anslåtte antall stjerner i universet, et tall med 23 nuller, tre ganger for lavt. En måned etterpå lærte vi at det universet vi observerer sannsynligvis ikke det eneste, at vårt univers nesten som en boble i et såpeskum av universer, kanskje i badevannet til en gammel mann med skjegg. Stilt overfor virkeligheten blir overtroen pastellfarget, fattig og banal. Og innimellom simpelt enn farlig. Folk som tror på skrullete teorier gjør skrullete ting. Folk som spiser kumøkk i stedet for medisin blir ikke friske. Og når datamaskinen din krasjer, hjelper det ikke å tenke positivt. Les mer på ingenlikerabli lurt.no.